Yo, før vi starter, gjerne hit the subscribe button, like videoen, og selvfølgelig hit the bell. Jeg vet ikke helt hva det betyr, men jeg tror det er viktig. Kos dere! Velkommen tilbake til The Rant. Denne episoden er pre-made, så det vil si at den er faktisk spilt inn i forrige uka, når du ser den. Så den, jeg klarer ikke å være like aktuell på den her som ellers, uten at jeg tror jeg har vært så jævlig aktuell. Den første episoden bestod av ting som var mange år gammelt, for eksempel. Vi har gått inn i sommerferie i Norge, så folk, det er lite skandaler og shit å snakke om. Men det finnes jo alltid noe. Jeg har vært heldig nok til å få noen bilder tilsendt fra de som tidligere ble nevnt i programmet. De er veldig glad for det. Både han Volley Ole, Melina, og selvfølgelig han Grunde, som alle på forskjellig vis har ønsket, eller ja, likt å bli nevnt da, skulle man tro. Det jeg har lyst til å snakke om denne uka er faktisk homofili. Hvordan vi forholder oss til det i samfunnet i dag. Og med det skal jeg sette fokus på en spesiell person. Han fikk veldig mye tyn under Pride. Det er ikke alle som faktisk vet, eller nødvendigvis skjønner konteksten, hvorfor folk går rundt med maskene. Og det er lederen i KrF. Lederen for KrF heter Kjell Inge Ropstad, og ser ut som verdens eldste konfirmant, bare med veldig dårlig hårfeste. Han er kjent for flere ting. Blant annet så tilhører han en menighet som de tilbyr da å omvende homofile. Omvend homofile. Det er et mål nedfelt i man skal prøve å omvende homofile, fordi det er jo ikke bra med homofile. Problematikken her er jo selvfølgelig at han er familie- og barneminister, holdt jeg på å si, eller hvordan det er, barne- og familieminister. Ja, omsorgsminister heter det kanskje før i tida. Ja, uansett. Og det er jo en ganske viktig rolle å spille i regjeringen. Dette er jo en mann som har makt til å forandre ting. Han måtte jo selvfølgelig gå ut og ta avstand fra det at selv om menigheten hans ikke likte homofile og ville omvende, så betyr det ikke det at han ville det. Det tok han avstand fra. Akkurat som at jeg støtter Osama bin Laden, er bare imot terror. Altså, sant? Det er ikke sånn det funker. Det går ikke an å si at, nei, vet du hva, jeg likte Hitler, bare ikke all gassing av jødene. Det er liksom, tar du det ene, så tar du det andre. Og det var jo det her problemet Knut Arild Hareide ter seg som, altså, unnskyld, men hvis det er en person i Norge jeg tror jeg skal ha homofil, så må det være Knut Arild Hareide. Men jeg skal ikke si det, og ikke nok med det, men Daven Døtta må ha slete mye som leder for det jævla KrF. For saken er den at selv om lederne, når de kommer i lederposisjoner, sånn som Kjell Inge Ropstad, tar avstand fra ting som, å nei, jeg vil ikke omvende homofil og sånn, så er det en grunn til at han nekter å gå i Pride, så er det en grunn til at han, at det først må komme reaksjoner, og så uttaler de seg. Det er fordi at de mener jo, de har jo de meningen. Altså, de hadde aldri blitt valgt som highest elected i sine partier hvis ikke de hadde stått for det grasrot å stå for. Det er jo sånn at de omgir seg jo med folk innen de partiet som ikke akkurat gjør sakene lettere. I et innlegg i VG, en artikkel i VG som kom for et år siden, så prøvde de å stille han Ropstad til veggs om homofile, og han svarte veldig politisk at nei da, det hadde han ikke noe imot, og bla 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 bla. Men da var jo VG kjapt på å ta telefon til en annen fyr i partiet, og det var han Steinar Reiten, som er første kandidat på lista i Møre og Romsdal for KrF. Steinar Reiten, han ser faktisk usedvanlig ut som det fantomtegningen av lommemann. Men la oss ikke tenke på det, la oss ikke tenke på at vi kanskje har tatt feil mann i lommemannssaken. La oss bare glemme det. Lommemann er Norges største pedo gjennom tidene. Men, Steinar Roten, jeg sier ikke det du. Jeg bare sier at den tegningen her er faen mer lik enn en han som ble tatt. Steinar Roten har fremmet forslag i Møre og Romsdal KrF om at han har lyst til å gjeninnføre ekteskapsloven fra 2009. Hva er ekteskapsloven nå, og hva var den i 2009? Det ble gjort, i 2009 så ble det gjort endringer sånn at homofile har lov å gifte seg i Norge. Det var tidligere ikke lov i Norge, og homofili var ulovlig i sin helhet i Norge frem til 1980. 1980,
Da var foreldrene til alle som ser på den serien her født, da var det ikke lov å være homofil, da var det straffbart. Det var straffbart med strafferamme på opp til ett år å være homofil. Det var også sett på som en sinnssykdom i samme slengen, i likhet med liksom, i likhet med maniskhet eller schizofreni. Så hadde du liksom homofili. Og det er det jeg mener at igjen da, som den forrige videoen jeg snakket om det her med fremmedfrykt og sånne ting, så er det litt sånn, det at vi er så... At vi er sånn, wow, pride, alt det her i Norge. Vi er faen ikke så langt unna at det er ulovlig å være homofil, at det er straffbart å være homofil. Det er bare 30 år siden. Eller 40 nå da, men... Eller det? Vent litt, 80, 90, 10... Ja, 40 snart, men nå begynner jeg å bli gammel da. Men altså, når jeg var født, så var det bare 16 år siden homofili ble lovlig i Norge. Tenk det. For å sette i kontekst, så var det da 2 år før min homofile bror ble født, så var det ulovlig og straffbart i Norge å være homofil. Tilbake til han Steinar Rotan, som er nær samarbeidspartner med han Ropstad, som er leder i KrF. På spørsmål om hvorfor det var viktig å gjøre om ekteskapsloven igjen, sånn at homofile ikke fikk lov å gifte seg, så svarte han det. KrF sitt prinsipp er at ekteskap mellom mann og kvinne skal ha prioritet. Det er ekteskapet mellom en mann og kvinne samfunnet er bygget rundt, og det er også den mest stabile rammen i familien. Ok, la oss ta det der litt fra hverandre. Ekteskapet mellom mann og kvinne skal ha prioritet. Så ok, jeg bare erkjenner, ok, jeg bare lar det gå at du mener at mann og kvinne er mer riktig, og at det er verdt mer, eller er viktigere å prioritere enn mann og kvinne og kvinne. Ok, greit. Jeg skal ikke ta det fra deg at det er opp til hvem faen som helst og elsker hvem faen de vil, men ok. Og så, det er ekteskapet mellom mann og kvinne samfunnet er bygget rundt. Så er det litt sånn, ok, prinsippet er at ekteskapet mellom mann og kvinne skal ha prioritet. Så derfor, siden det skal ha prioritet, så mener du at det burde være ulovlig for homofile å gifte seg. Så lurer jeg på, hva mener du med at det skal ha prioritet? Så du mener at hvis det ikke er lov å gifte seg for homsa, så vil kanskje de homsene gifte seg med dame? Eller kanskje de lesbiske vil gifte seg med menn? Er det det du mener med prioritet? For akkurat nå så høres det ut som at det er en konflikt. At, å nei, da gifter noen homsa seg, da kan ikke vi gifte oss. Faen, det var opptatt i kirka denne helgen, homsene skulle gifte seg, så da driter vi i det. Det er ikke sånn det funker, det er ikke sånn at fordi at homofile gifter seg, at heterofile ikke gifter seg. Og det er ikke sånn at vi mangler plass i norske kirke. Det er vel heller sånn at folk slutter å gå i kirka om dagen. Det eneste grunn til at det er der er for å gifte seg. Altså, dere kan, altså... altså, unnskyld meg, men det er liksom når du begynner... Det jeg kaller stråmannsargumentasjon. Når du må si sånn, nei, vet du hva... Det er ingen på den butikken her om dagen, men jeg vil egentlig nekte utlendinger å gå på den butikken her, fordi at da blir det mer plass for oss nordmenn å gå der. Altså, sant? Du, argumentasjonen din faller på sin egen urimelighet, fordi det er ingen konflikt i at menn og menn gifter seg, kvinner og kvinner gifter seg, og at mann og kvinne gifter seg. Det er faktisk ikke sånn at hvis menn ikke får lov å gifte seg, at de er sånn, ah, faen, bro. Vi har vært sammen i 10 år, men da skilles det bare. Jeg vil ha kone og unge. Altså, det er ikke sånn. Det funker. Og jeg blir så jævlig forbannet når folk sånn som det her skal... Tenk at de står på liste. Tenk at folk stemmer på det. Og så gjør jo selvfølgelig han Rotan Reiten. Og han heter Steinar Reiten, har sagt feil hele tiden. Og så gjør han et poeng ut av det at det er ikke bare tru som ligger til grunn til det her. Det heterofile ekteskapet står seg best når det gjelder samlivsbrudd. Og på et eller annet vis, det var 278 mennesker i 2016 som gifta seg, som var homofil. Av disse så skilte 78 seg. Det vil si at du hadde 200 par igjen av 278. Så liksom ekteskap går i fløyten til slutt uansett som regel. Eller ofte. Mens i likekjønne ekteskap så var det 22.500 som ble inngått, og 9.300 av de endte i skilsmisse. Nå skal ikke jeg, skal jeg faktisk ta det på kalkulatoren? Jeg tar det på kalkulatoren. Og nå tok jeg det faktisk på kalkulatoren, og det viser at det er 43% av likekjønne ekteskap som ender i skilsmisse. Nei, det blir ikke helt rett, men... For det her er antallet som gifter seg, antallet som skilte seg i samme året, og det er ikke nødvendigvis noe korrelasjon mellom. Ja, det er ikke nødvendigvis noe korrelasjon, men hvis det hadde vært tallet da, av de som ble gift og de som skilte seg, så det hadde vært 43% som skilte seg i et vanlig ekteskap, og så hadde det vært 22% som skilte seg i et homofilt ekteskap. Men nå gir ikke de tallene her helt mening. Men poenget mitt på det er at det er ikke noe tall som backer opp det heller, og da begynner du å finne på tall. Da kan jeg si sånn, nei, det er 1 million mennesker som ser YouTube-videoene mine, så jeg vil ha helt sykt mye mer annonsepenger fra annonsører. Og så er det ikke sant.
Sånn at du villeder folk til å tro noe som ikke er sant. Men igjen da, hvem bryr seg om synspunktene til lommemannen, Steinar Rotan og Reitan, og en mann som ser ut som han akkurat har konfirmert seg, men samtidig ser ut som han er 50 år. Jeg bare synes det er trist at disse menneskene her skal ha innflytelse. Det er jo en del som klager på Jodel og sånn, at hvorfor bryr folk seg om han Erik Sæter? Hvorfor har han innflytelse? Eller så har du de som enda verre og sier, åh, ingen bryr seg om han. Jeg synes det er veldig mye bedre at det er innflytelse enn at de her religiøse fanatikerne og høyreekstremisterne har innflytelse. Well, hvis noen har lyst til å komme tips til ting jeg kan ha med i programmet, så er jeg sykt åpen for det. Fordi jeg ser at det er fan meg. Det er tight å få inn, og det er litt gossip ut og går, og kanskje jeg skal starte en ryktespalte, who knows. Men jeg er i hvert fall glad for at dere ser på. Så tusen takk. Nå er det vel kanskje ferie. Dette er siste videoen før i august. Hvis dere er interessert at jeg skal lage masse flere videoer, så gjerne subscribe på kanalen. Sett på sånn der, det er noen utenlandske YouTuber sier hele tiden, det der er at du får sånn alarm, sånn the bell på videoene mine. Så blir jeg kjempeglad. Vi ses.